Er du glad i Nordmøres tahiti og har lyst på et spennende boligprosjekt? Da har vi nå en kjempefin mulighet for deg. I Skippegata 11A selges det nå en fint beliggende enebolig med garasje, utebod, balkong og nydelig utsikt. Boligen ligger i et attraktivt boligområde på Gamle Innlandet og har behov for oppgradering. Inndørs finner vi en lys stue med vedovn fra Jøtul og god plass til møbelgrupper. Kjøkkenet er fint og praktisk med integrert komfyr og koketopp, mikrobølgeovn samt innredning fra Biga. Det praktiske badet har flislagt gulv med varmekabler, dusjkabinett og innredning med servant. Her ble nytt gulv lagt i 2001. Det er totalt 3 soverom, 2 i første etasje og 1 på loftet. Det er også et romslig spiskammer, 2 store boder og en praktisk utebod som kan brukes som verkstedrom. Balkongen har flott utsikt over havna, så her er det godt potensiale. Boligen ligger like ved Tahiti-brygga og Lossius-gården, med kort vei til alle fasiliteter og fine turområder. Velkommen til visning. Vil du vite mer om eiendommen, ta kontakt med meg. På 454 99 060 eller andbjorn@viseiendom.no.